kort tid før skjærtorsdag, sier han, «Den som ser meg, ser Fader.» Og når vi leser den lange delen av Johannes evangeliet, kapitlene 13-17, fra avskjedsmåltidet, vet vi at vi aldri vil komme Jesus nærmere med innsikt enn nettopp den vi får her. Spørsmålet som stilles oss er om Kristus vokser i oss, om vi lar ham gjøre det. Og efterhvert som vi lever med Jesus i vår bønn og messe, åpner setningene fra den ypperste prestlige bønn og avskjedstalen seg for oss. Ikke bare som erkjennelse, men i den visdom som kan hjelpe oss til å svare på Jesus spørsmål, forstår dere hva jeg har gjort for dere? Svaret kan bare gis i handling. Jesus sier, «Det er et eksempel jeg har gitt dere, og hva jeg har gjort for dere, skal dere også gjøre.» Så blir det ikke hva vi sier, men hva vi gjør som viser om vi kan svare på Herrens spørsmål. Om vi kan svare dem som spør oss. Hvis vi i våre liv nærmer oss Jesus i det vi gjør mot hverandre, får spørsmålet et svar som alle kan forstå. Gjerningene overbeviser der hvor ordene forblir symboler. Den dagen Kristus vender tilbake til Faderen på Kristi himmelfart, så lover han oss at han skal være med oss alle dager frem til verdens ende. Og det er gjennom skjærtorsdagen at det på mange måter blir virkelig, fordi at han på skjærtorsdag gir oss de midlene som han er til stede igjennom. I nattverdssalen, da tar han brødet og vinen. Han sier, dette er mitt legeme, dette er mitt blod. Og så sier han, gjør dette til minne om meg. Og samtidig så innsetter han da apostlene, tenker vi, som prester. Så han innstifter både prestedømme og nattverden i nattverdssalen. Og nattverden har hele tiden vært pulsslaget i kirkens liv, om du vil. De kristne har fra helt de første årene møttes nettopp for å feire nattverden og visste at den oppstandende Kristus var med dem når de gjorde det. Fotvaskingen var den minst misunnelsesverdige oppgave i en husholdning. Den som måtte gjøre dette var den laveste blant tjenerne. Hvis noen frivillig påtok seg tjenesten, noe vi har grunn til å tro skjedde svært sjelden, hadde de efter datidens tankegang ingen selvaktelse. Den som tjener som Jesus, offrer sin selvaktelse når kjærligheten forlanger det. Jesus gjorde dette, og vi vet hvem han er. Han er den som gjør for andre det ingen ønsker å gjøre for dem.